Takk for denne anledningen å fortelle litt om våre muligheter og utfordringer, ikke minst i Tromsø. Og som dere ser av det bildet der, så reiser Tromsø-folk litt annerledes når de skal til og fra jobb og sånt. Så det er en viktig arbeidsplass like bak fjelltoppen der, så det er begrunnelsen. Er det den pilen jeg skal trykke? Der virker han. Reisemiddelfordelingen i Tromsø viser faktisk at vi har 50% av alle arbeidsreiser, som dere ser, og skolereiser foregår med noe annet enn bil. Og sykkelandelen, ser dere der, er bare 1%, men dette er tatt opp om vinteren. På sommeren så er den høyere enn det der, 8-10%. 8% står det der. Og så har vi en undersøkelse fra 2006. Den er jo ikke helt fersk da, men siden den er så god for Tromsø, så synes jeg det kan være viktig å holde på den. Nest best i landet på kollektivreiser, og det er vi stolte av. Det betyr at vi har et godt utgangspunkt, men vi har mye som kan gjøres også i den sammenhengen. Vi har følt en kommuneplan der vi bygde og bygger byen innfra og ut. Vi vokser med ca. 1000 innbyggere i året, slik at det er en stor vekst hele tiden. Må hele tiden bygges en del 100 nye boenheter for året. Og så er det slik, for dere som har vært i Tromsø, så vet dere det at det er bratt. Vi bor på en holme, selve Tromsøya, og på begge sider, på Kvaløya og på fastlandet, så går det fra fjæra og rett til fjells, sånn at det er et smalt belte man kan bygge på. Vi har hatt og har en del direkte busser. Vi har en del busstraséer som har vært førende i det som vi har hatt av arealpolitikk hittil. Og det går ifra befolkningsbydeler og til og fra store arbeidsplasser i sentrum, på universitetet og på sykehusområdet. Spesielt de områdene der har shuttlebuss eller ekspressbusssystem da, og en høy frekvens. Og der er et bilde fra universitetet / sykehusområdet, et område hvor det bare er lov å kjøre buss. Her er faktisk Tromsø slik som så konsentrert. Og så, her har du selve Tromsøya som ligger her. Flyplassen ligger der. Og så har vi en bydel som heter Kvaløya, hvor jeg bor. Og så har vi fastlandet her. Og de tjukke strekene viser da et shuttlebussystem der bussen går hvert tiende minutt eller oftere. Sånn at byen og byens plassering er slik at det ligger veldig godt til rette for å lage et kollektivsystem som kan fungere. Men det krever noen investeringer som vi skal se. Vi har også høy gangandel, og det kommer jo av det første, at vi har en tett bystruktur og relativt korte avstander. Selv om det ikke ser sånn ut, så går jeg hver dag til jobb. Om vinteren så sykler jeg om sommeren. Jeg går til jobb og så tar jeg bussen hjem, for det tar 1 time og 15 minutter å gå en vei. Men vi har altså en kjernestruktur på sentrum, og så har vi Breivika, som det står der, det er i nærheten av universitetet, og så er det Langnes, som er borte med flyplassen og et stort handelsområde. Så på toppen av øya har vi et markområde, et drag som går hele veien fra sørspissen og tvers over her, så går det et drag med lysløype. Om sommeren så kan man gå og sykle, og om vinteren så er det ski. Så det er veldig mange som på disse store arbeidsplassene her borte går på ski og så videre om vinteren for å komme dit. Som jeg nevnte, vi har et stort forbedringspotensial, men det krever penger. Det krever masse penger. I dag har vi en drivstoffavgift som vi har hatt i ca. 15 år. Den har gjort veldig mye, men den er begrenset på inntektssiden. Den gir ca. 20-21 millioner kroner per år, og det er alt for lite for å gjøre mye. Likevel så har vi begynt å
gjøre en del for buss. Der har vi et leskur da, som er satt opp. Det er ikke alle plasser at vi har det heller. Vi har et stort etterslep på infrastrukturen, og når vi vet at vi har 8 til 9 måneder vinter i Tromsø, det er ikke langt unna normalen, så trenger vi i hvert fall leskur, og vi trenger busser som kommer til rett tid. Og det er vel derfor vi har så stor kollektivandel også, at vi har et bussystem som er veldig, veldig presist. Men bussen står, som Kristiansand nevnte, det man vil unngå. Bussen står veldig mange plasser i den samme køen som de andre bilene. Og pluss at man har et billetteringssystem som gjør at ting tar tid. Den strekningen som der jeg tar buss hjemmefra og til jobb, eller motsatt, kan gå unna på 20 minutter. Sist jeg tok buss til jobb om morgenen, tok det 45 minutter. Og det er halve tiden går bort i et billetteringssystem som må bort. Vi har et stort forbedringspotensial hvis vi klarer å få gjort de store tiltakene som krever mye penger. For å bygge ut for gående syklene, et sykkelveinett som er fullt utbygg, så tror vi at det kan komme til å koste sånn ca. 200 millioner kroner. Og det med 20 millioner i året på en drivstoffavgift, så gjør ikke det veldig mye når vi har mange andre ting. Så står det køpris der, men vi kaller det for veipris, og noen kaller det for rushtidsavgift. Det har vært en jobb i Tromsø kommune nå, en planleggingsjobb i lang tid. Vi vet at det systemet vil kunne gi helt andre inntekter, kanskje 5-6 ganger, 120-130 millioner kroner per år. Og da ville vi virkelig kunne fått gjort mye. Vi gjorde et prinsippvedtak i kommunestyret for vel et år siden. Det hadde relativt stort flertall i kommunestyret. Nå, når vi da var helt på oppløpssiden og skulle begynne å presentere de gode tiltakene, så sprang bomben på det arbeidet vi gjorde med motsatt rekkefølge. All pisken, alt det som var ulempe med et sånt system, ble blåst ut i aviser, og det ble en voldsom reaksjon i befolkningen, og politikere like så. Men det vi tenkte, det er jo tidsdifferensierte takster. I planen som ligger, som ikke er bestemt og vedtatt, men i hvert fall det som er arbeidsplanen, 12 kroner i rushtida, 5 kroner midt på dagen, og 0 kroner når det ikke går buss. Og en maksgrense på ca. 60 kroner per dag for en bilist. Det synes ikke vi er veldig mye, men vi er altså i en by der en vanlig bilist egentlig ikke opplever det store rushtidsproblemet. Det er, i noen snitt så er det det. Men det er nok til at Vegvesenet har satt stopp for videre boligbygging på viktige områder hvor vi ønsker å bygge boliger selv. Og det hemmer den fornuftige utviklingen av byen. Pluss med den veksten vi har om 10-15 år, så vil vi stå midt oppe i store rushproblemer. Og da vil nok de samme bilistene som i dag raser fordi at vi tenker på en køpris eller rushtidsavgift, helt sikkert si hvorfor har ikke politikerne gjort noe for lenge siden. Byen er med dette systemet her delt opp i 5 zoner, og det betyr at innenfor store befolkningskonsentrasjoner, altså bydeler som har store konsentrasjoner, så vil det ikke være noen punkter. Det betyr også at de fleste skal ha barnehageplass i nærheten av boligen, eller der de bor i samme bydel, vil kunne kjøre til barnehage uten å bli registrert i det her rushtidssystemet. Og så er det nybrøytet vei dette her. Vi har veidirektoratet med i det arbeidet som vi har holdt på med nå i over et år. Og det må også gjøres et arbeid da mot Stortinget og regjering for å få den forskriften på plass. Grunnen til at vi hadde ønsket at vi skulle bruke en rushtidsavgift og kunne bruke veitrafikkloven, var at vi da får mer styring med inntektene. Da kan vi lokalt bestemme i hvert fall 50% av bruken av pengene. Um,
Og etter, i den prosessen vi har nå, så er status i dag at vi har et løfte fra regjeringen om forhandlinger om en fireårig avtale, sånn alle det som Kristiansand har. Vi har ikke en sånn ordning, vi har ingen garanti, men vi har et løfte om forhandlinger om det. Og vi har ingen løfter om statlig andel til tiltak og prosjekter som er tilknyttet statlig vei. Og da viser man til neste NTP. Altså for å kjøre gjennom en sånn sak i Tromsø, som en jente ikke opplever rushtidsproblemer nå av nevneverdig grad, men der vi er ute med et førevar-prinsipp her for å få ting til, så må vi presentere noe som folk ser at vi får virkelig noe igjennom. Skal man betale en rushtidsavgift, så må, er det i hvert fall min oppfatning at da må staten bidra med krone for krone. Tar vi inn en krone i avgift fra folket, så må også det komme en statlig andel som matcher det der. Da vil folk forstå det. Uten det så forstår man egentlig ikke det. Så har vi et håp om at denne belønningsordningen, hvis vi fikk den, så ville det at fylkeskommunen har bundet pengene sine opp i alle andre ting enn akkurat kollektivsatsing i Tromsø, ville gjort at vi kunne fått gjort mye. Og kommunestyret er helt tydelig negativ til denne saken akkurat nå. Det går veldig klart frem. Men vi gir ikke opp av den grunn. Vi skal gå inn i, dette her skal jo bli en kommunestyresak senere dette året og også i begynnelsen av neste år. Og da skal vi få lagt frem også gulrotsiden av dette systemet. Og vi ser jo at ting har gått galt i prosessen ved at det bare er blitt så stort fokus på det negative med et sånt system. Og det er også ganske nært et kommunevalg til neste høst da. Vi mangler klare forpliktelser for de partene som vi samarbeider med, det har jeg vært inne på. Og vi har driver med en konsekvens, eller en konseptvalgutredning da, som skal beskrive de gode tiltak. Den er ferdig i disse dager. Og da sliter vi med å fortelle alt det gode vi skal gjøre. Men jeg tror at vi skal kunne komme videre hvis vi bare får fortsette dette arbeidet, og at vi får lagt det frem skikkelig for kommunestyret i flere prosesser nå utover vinteren. Så håper jeg at vi skal komme forbi det punktet der vi går og leter etter veien ut i naturen. Takk for meg.